jobber knallhardt for å passe inn her på katedralskolen. Da jeg søkte her, trodde jeg at hvem som helst kunne passe inn. Så feil kan man altså ta. Sersjant AKS har lært oss å se forskjell på de ulike sosiale lagene. Hipstere, radiser, nerder og musikere. Ja, og fjortisene da, men de skal holde seg unna. Ja, da har vi snakket om de fleste gruppene her på katta. Men det er en gjeng som mangler. Taperen? Nei! Det finnes ikke taperen på Trondheim katedralskole. Ja, bortsett fra at vi ikke kan trippe litt greia, da. Vi har kanskje ulike gjenger, men et hierarki eksisterer ikke. Ja? Hvis jeg ikke tar helt feil, så skal det være en danselinje her på Trondheim katedralskole. Korrekt! Danser er jo sykt digg, da. Du er en kompis. Nok! Et møte med dansere krever fullt fokus og maksimal konsentrasjon. Jeg advarer dere! Dansere forlikter deg som de fysiske lovene, som oss andre. De driver ikke med kryssmultiplikasjon, for å si det sånn. Og det er ikke fordi de er dumme. Nei! Dansere beveger seg gjennom fem dimensjoner i en del av multiverset. Der protoner er ustabil! Der svake hull kan gjerne kopi! Der postulater vi som tatt kjent med fra den kliske geometri, ikke er et faktum! Og der en rin at du må bli konsentrert til å bare lukke inn til noen, ikke nødvendigvis konvergere! I sitt naturlige habitat. Dansegarderoben. Vær stil. Hold dere bak meg. Så kommer dere fra det her med like mange som vi startet med. Hallo? Hva gjør dere her? Jo, jeg har en omvisning for dere. Ja, spar meg. Please, liksom. Du vet dere ikke skal opp hit. Det er faktisk veldig viktig at dere får vite at det er en danselinje på katta. Det er viktig for å sikre et godt sosialt miljø. Sosialt miljø, lull, ass. Alle sammen vet at oppå her, hvis ikke man kan å gjøre en skikkelig plie, så har man faen meg ingenting å gjøre. Unnskyld meg, jeg går på disco i oss i to år nå, altså. Seriøst, ikke for meg til å fly. Jeg har takt bare jeg skulle vise. Nei! Å nei, du skal ikke vise noe. Dere skal da også være i fred nå. Det må være mulig. Ja, nei, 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 nei. Det er faktisk ikke mulig. Fordi her skal det tøyes, og det skal bøyes. Og det skal jobbes, og det skal vi faen meg gjøre i fred. Ja, jeg så faktisk at dere ryker oss i spoteket, la oss dere så holde dere. Kompani!